skaper en form for trygghet. Er det ikke lyd? Nei, men jeg skal prøve å stå still. Den er der nå? Ja, men så greit, fordi at jeg er litt sånn rastløs av meg, skjønner du, så jeg driver og beveger meg. Jeg ber litt før jeg begynner. Himmelske far, takk fordi at du vil gi hver enkelt det vi behøver. Herre, når en stiller seg frem og vil tale ditt ord, så vet du hvem som hører og hva de trenger til. Takk fordi at du er rik nok for alle, så ingen behøver å gå tomhendt hjem. Herre, velsign du oss og bevar du oss i ditt navn. Amen. Søndagens tema. Det er litt viktig å ha tema for søndagen. Den er ikke på? Er det ikke noe lyd? Trykk den på, trykk den på. Er det lyd nå? Er det lyd nå? Det er ikke lyd der. Nei. Nei, men la meg bare stå her. Det går fint. Det går fint. Vi stresser ikke noe med det, så bare faller vi ut alle sammen, og det er ikke noe greit. Da tar jeg av meg den bøylen, så slipper jeg å tenke på at jeg skal gå noen vei. Det er liksom sånn, når du først har fått på den frihetsselen, så er det lett å tenke at du skal gå noen vei, så da skal vi la det være. Søndagens tema. Virker ikke den heller? Nei, det noen ganger altså, så den skal jo det. Den skal jo det. Det er en start. Har du noen gang hatt startvansker? Ja da. Det er godt vi er tålmodige. Gud gir meg tålmodighet, men la det skje meg en gang, som han sa. Der kom den, vet du. Har Jesus tilgang til hele ditt hus? Har du noen gang tenkt den tanken at Jesus ønsker tilgang til hele huset? Og det hjelper ikke å legge vekk brillene sine når du er på feil vei. Jeg vet ikke om du noen gang har... Sliter litt med den teknikken der, altså. Er det fordi at alle batterier er flate, eller er det fordi at for den virker den, altså der er strøm på den her? Ja, den var litt fort da, men vi går tilbake den. Her står det et skilt, vet du, det er blindvei, innkjøring og gjennomgang forbudt. Og for den som er skarpsynt, så ser du at det er en som har hengt igjen brillene der. Det er jo ikke sikkert at den blindveien og innkjøring forbudt, varslet og gjennomgang forbudt, ble tillatt fordi om han hang igjen brillene sine. Og sånn er det også med Gud. Det er ikke sikkert at vi kan unnskylde oss når vi vet og har fått varsel. I Åpenbaringen 3:20 så står det følgende: «Se, jeg står for døren og banker. Om noen hører min røst og åpner døren, vil jeg gå inn til ham og holde måltid, jeg med ham og han med meg.» Det er altså Jesus som står og banker, men den som hører bankingen må selv åpne. Og så er spørsmålet, er du og jeg og alle de som har hørt den bankingen, delvis eller helt åpen? Har Jesus tilgang til hele huset ditt, eller er det rom som er lukket for ham? Jeg vet ikke om du har tenkt eller opplevd at du selv har sagt «Nå, Jesus», eller kanskje du ikke har sagt det en gang, «men det jeg nå gjør, det vet jeg er galt». Så Jesus, nå får du bli der, så går jeg der. Jeg tror mange av oss må jobbe hardt for å ha Jesus i hele vårt hus. For hvordan er det når vi tar ferie, når alle rutiner brytes, og vi skal gjøre det som vi har lyst til, vi skal ta fri? Sier vi da til Jesus at, nei, men nå tar jeg ferie.
Så nå kan du også ta ferie, og så går vi hvert til vårt, og så møtes vi til høsten. Hvordan er det når du har det vanskelig? Når du har sykdom rammer, når død rammer, når ting skjer med bilen, er Jesus der da? Tar du han med inn i det som er problematisk? Lar du han få lov til å ta del i dine utfordringer? Eller sier du, Jesus, dette er så vanskelig at du behøver ikke hjelpe meg, for dette skal jeg klare selv? Hvordan er det når du fristes? Når øynene dine dras dit de ikke skal, når tankene dine flyr dit de ikke bør, sier du da til Jesus, hjelp meg til å stå imot. Hjelp meg til ikke la den fristelsen få makt over meg. Eller sier du, Jesus, jeg har så lyst til det, så nå får du bli der, så går jeg dit. Hvordan er det når du blir sint? Lar du sinnet ditt løpe helt av med deg, sier det som faller deg inn der og da, eller tar du Jesus med også i det sinnet, og sier Jesus, hjelp meg til å gjøre det rette nå når jeg er sint. Tør du tenke tanken at Jesus også kan være hos deg når du er sint? Når du kjenner det at du holder på å eksplodere, og at ting går over styr, og du har sagt ting du ikke skulle ha sagt, gjort ting du ikke skulle ha gjort, spør du da Jesus om hjelp til å gjøre godt igjen? Eller lar du det bare være? Tenker du bare at, ja, men jeg får jo nåde likevel. Jesus rydder opp, han tilgir. Eller tenker du at kanskje jeg også må gjøre noe? Kanskje Jesus vil hjelpe meg å gå den andre i møte? Gir du Jesus fri fra enkelte situasjoner og av og til vil styre selv? Jeg vet i alle fall, når jeg satt og skrev dette, så tenkte jeg, ja, der er du, Svein Aril, der er du mange ganger. Og må ta et steg tilbake og si, Jesus, jeg vil ikke styre mitt liv. Jeg har en gang gått i dåpens grav, dødd fra meg selv. Jeg lever ikke lenger selv, men Kristus lever i meg. Guds ordet er en hjelp for å håndtere nettopp sånne ting. Ånden i oss kommer oss til hjelp og minner oss om at du har frasagt deg retten over ditt liv, Svein Aril. Er vi risikovillige eller ikke? Å ikke regne med Gud er en stor risiko. Det er risikabelt for et menneske som har vandret som troende og ikke regner med Gud. Du kan ende opp et sted du absolutt ikke ville være. Du kan ende opp med å såre noen som du absolutt ikke ville såre. Du kan ende opp i et forferdelig sted som du absolutt ikke ville være fordi du ikke regner med Gud. Og vi mennesker er egenrådige av natur. Den fallende naturen er egenrådig. Og han som alltid spør oss, har Gud virkelig sagt, han er på oss 24-7 for å få oss til å falle. Og sier Gud, du behøver ikke gå på møte, du behøver ikke delta i menigheten, og for all del ikke bli en del av menigheten. Ikke gi de pengene til menigheten, behold de selv. Du har jo så inderlig bruk for dem, og så viser han deg alt du kan få for disse pengene som egentlig tilhører Gud. Vi mennesker lar oss veldig fort vippe av pinnen i vår egen rådighet. Og så tror vi det er vår egen tanke, og så er det fristeren som fører oss vill i vår egen rådighet. Slik var det før, og slik er det nå. I Romerbrevet 1:28 så står det følgende, de brydde seg ikke om å kjenne Gud. Derfor overga Gud dem til sviktende dømmekraft, så de gjør slikt som ikke sømmer seg. Ser du at det å ikke regne med Gud gjør at Gud vil ikke holde fast ved deg? Han slipper deg, han tvinger ingen. Og hva skjer?
Jo, du får en sviktende dømmekraft og ender opp med å gjøre slikt som ikke sømmer seg. Det vel ingen av oss som med sin beste vilje kan tenke å være der, men det kan veldig fort skje. I 2. Timoteus 3, 1-5 så står følgende, og den kommer på ukrainsk også. Du skal vite at i de siste dager skal det komme vanskelige tider, for da skal mennesket være selvopptatte, pengegriske, brautende, hovmodige og spottende, ulydige mot foreldre, utakknemlige og uten respekt for det hellige, ukjærlige, uforsonlige, baktalende, ubeherskede, rå og ondsinnet, svikefulle, oppfarende og innbilske. De elsker nytelse høyere enn de elsker Gud. I det ytre har de Guds frykt, men de fornekter Guds fryktens kraft. Vend deg bort fra slike. Kan du se det vi nettopp leste i tida vi lever i? Og det som skremmer meg aller mest, det er det at det står helt i slutten av verset, de har Guds frykt utenpå, men ikke inni. Altså, det er mennesker som frekventerer menigheter, som går til gudstjeneste, som er der. I den grad vi kan få gåsehud, så er det slikt. Og er det noe jeg ber Gud om, Herre bevar meg, så ikke jeg ender der. Så ikke du, Sven Arild, bare i det ytre har Guds frykt, men inni deg så er det pengegriskhet, så er det alt det som er ondt i Guds øyne, og jeg driftes ifra. Jeg er bare et skall. Denne så jeg i Efesos. Genuin fake, altså genuin etterligning av klokka. Og noen velger å snakke sant om løgnen. Det var ingen av oss som var i Efesos som gikk og kjøpte den Rolexen i tro at det var en Rolex, for han sa at det var en ekstremt god etterligning av Rolex, men det er ingen Rolex. Men det hører du aldri djevelen si. Og hvis du ikke tror at djevelen tror, så må du lese Bibelen din, for han tror og han skjelver. Gud vet, men gjør jeg og du? Gud kjenner deg og dine behov, han kjenner meg og mine behov. Men kjenner du Gud og hans vilje for deg? Sånn at når ting kommer opp i din tanke, hvor du skal gå og hva du skal gjøre, at du kan si og avsløre det som ikke er til Guds ære i ditt liv. I Johannes 14, 22-23 så står det, Herre, hvorfor skal du åpenbare deg for oss og ikke for verden? Hør på den. Hvorfor skal du åpenbare deg for oss og ikke for verden? Jesus svarte, den som elsker meg vil holde mitt ord. Altså noe av Guds kjærlighetserklæring fra oss er at vi holder hans ord. Det han byder oss å gjøre, det vil vi gjøre for igjen å vise at vi elsker Jesus. Han tvinger deg ikke. Men han sier, dette er det beste for deg. Hvis du gjør det, så skal du lykkes med det du gjør og det du setter deg fore. I Johannes 16, 12-14 så står følgende. Ennå har jeg mye å si, dere. Men dere kan ikke bære det nå. Men når sannhetens ånd kommer, skal han
veilede dere til hele sannheten. For han skal ikke tale ut fra seg selv, men det han hører og gjør kjent for dere, det som skal komme, han skal herliggjøre meg, for han skal ta av det som er mitt og forkynne det for dere. Er jeg og du kjent med det Jesus gav som den hellige åndens redskap inn i våre liv? Sånn at når han kommer som sier, har Gud virkelig sagt, så kan du si, ja, det har han sagt, og det har han sagt, men det har han ikke sagt. Og avsløre den genuine løgnen som det er, for det høres så sant ut. Og tro meg, hvis ikke du hadde hatt greie på klokker, så disse klokkene hadde du trodd var ekte. Men han advarte og sier, det er genuine fake watches. Vet ikke om du har vært med på å synge sangen «Bare Jesus». En nydelig sang. Men er det hele sannheten? Kan vi motta, og nå er dette er ganske voldsomt å si, det skjønner jeg, men kan vi som mennesker, som troende, si «Ja, jeg har tatt imot Jesus, og det holder?» Eller trenger vi mer? Ut fra det vi leste i forkant, så tror jeg, og mener jeg helt bestemt, at vi som vandrer med Jesus trenger mer. Vi trenger Jesus først, og så trenger vi det andre etterpå. Det handler ikke bare om å elske Jesus, for om du ikke kjenner hans ord, så vil djevelen fort lede deg vill. Du vil mangle det som trengs, både for å gå den rette vei og for å uttrykke din kjærlighet til ham i å følge hans vilje for deg. Du vet, vi moderne mennesker, vi er blitt utrolig gode til å kjøre etter GPS. Før så leste vi kart og ble gode til å lese kart og finne veien ut fra kartet. Men hvis GPS-en min ikke er fornyet og oppfatter at den veien den viser meg til, den er per nå stengt, og vi hadde noen sånne opplevelser når vi var på Vestlandet. Vi kom til en del ferjeleier der ferja var sluttet å gå for 5 år siden. Det ble ikke noe ferjetur, men det ble en kranglete tur tilbake igjen på smale vestlandsveier. Derfor er det viktig at vi oppdateres. Hvis vi kan sammenlignes med å være den GPS-en, så er det viktig at vi oppdateres på det som er ordet for oss. Veien vi skal gå, for at ikke vi skal komme til et ferjeleie som er nedlagt. Den som elsker meg, holder fast på mitt ord, sier Jesus. Holder fast. Jeg vet ikke hvordan du opplever at du holder fast på ting. Men hvis jeg og du er på et sted vi ikke skulle være og holder på og dette ut, så vil de fleste av oss klamre oss fast med alt hva vi eier av kraft. Og i å holde fast på ordet, så handler det om mitt og ditt liv. At vi skal vinne seierskransen som en gang skal åpenbares i herlighet. Da er det viktig at vi har Jesus som vår frelser, Gud som vår far, og den hellige ånd som veileder. Og ordet er vår mat for vår tro, for vår vekst, for vår fremtid og for vårt håp. Bare Jesus. Vi kan ikke leve et Kristusliv der Jesus bare har tilgang til begrensede områder. Jesus ønsker å ha tilgang til hele huset. Og så kunne jeg jo ha dratt den historien om den båten som heter Titanic, som de sier, den kan ikke synke. Den er vanntette skott her, og den er vanntette skott der. Og så vet vi alle at den hadde bare en seiltur. Så gikk den ned. Det de ikke trodde var mulig,
Det var mulig fordi vannet var mye smartere og mye mer tilgjengelig enn det de hadde trodd. Så tro ikke at du som seiler på livets hav er Titanic. At du kan ha vanntette skott mellom ting i ditt liv og si at der, Jesus, der har du ikke adgang. Da synker du. Det er bare et spørsmål om tid. Det er bare et spørsmål om når du møter det isfjellet som er stort nok til. Tusen takk. Det er godt med noen som hører at stemmen holder på å svikte og blir tørr og sånn. Og vi kan heller ikke leve et trosliv uten å ta til oss Guds ord. Jeg vet ikke om du har vært i Blåbærskauen allerede, men det har jeg vært. Og jeg var på et sted som jeg trodde det var mye blåbær, for det var det i fjor. Men der hadde det ikke kommet så mye vann som det gjorde i fjor. Det var blåbær. Men vet du hvordan de så ut? De så ut som en bitte liten rosin. De var ikke nok blå, men de var meget tørre. Sånn blir ditt og mitt trosliv hvis vi tror at vi kan leve Guds livet uten å ta til oss ordet. Du blir som en rosin. Det blir ikke mye liv. Det blir ikke mye skvalping av overflod. Det renner ikke en kilde av levende vann fra deg. Du tørker ut. I Jeremia 7, 23-24 så står følgende. Men dette budet ga jeg dem. Hør på meg, hør på min røst, så skal jeg være deres Gud. Og dere skal være mitt folk. Gå alltid på den veien jeg befaler dere, så skal det gå dere vel. Men de ville ikke høre, og vente ikke øre til. De fulgte sine egne planer, sitt onde og egenrådige hjerte. De gikk bakover og ikke fremover. Voldsomme ord. Hvis jeg og du har tenkt å gå fremover i vårt trosliv, hvis jeg og du har tenkt å vokse i Kristus likhet, så må vi gå fremover og ikke bakover. Stillstand er aldri av det gode. Gamle dager og nå. Det er altså noen som hørte Guds ord og Guds røst, men likevel valgte å gå sin egen vei. Og det skriver Jeremia. Og det er like sant i dag som den gang. Det er intet nytt under solen, skriver Salomo. Mennesket er den samme i dag som han for 2000 år siden, for 3000 år siden. Det fallende mennesket vil ikke forandres. De er egenrådige, de vil ikke legge ned sitt eget, de vil ikke høre Guds ord. Men for vi som har bøyd oss for Kristus, godt i dåpens grav, dødd bort fra oss selv. Vi har fått Guds ånd på innsiden, som kjemper for vår sjel, som kjemper for vårt trosliv, som vil gi oss det beste hvis vi tar til oss av det han kan arbeide med inni oss. Og det er Guds ordet. Hvordan er dette i dag, som sagt? Går verden og samfunnet fremover eller bakover? Ja, teknikken går fremover. Vi tror at vi blir smartere, for vi får bedre og bedre telefoner, vi får mer og mer teknikk. Men menneskelig sett, ytre sett i mennesket, så er mennesket på vei bakover.
Det som jeg tror var helt vanlig for Paulus når han kom til Korint, og de hadde et tempel med 1000 prostituerte som av og til løp ut i byen fordi de skulle tilbe Astarte med sine seksuelle handlinger, det skjer jammen meg i 2023, i våre gater. Og det skremmende er, som jeg sa, noen kirker løper med. Og sier at dette er greit. Vi må jo inkludere. Vi må jo favne vidt. Og så kunne jeg ha bladd tilbake på PowerPointen, og så kunne vi sett at de ville ikke høre. De hadde sinn av å være gudfryktige. Men det var utenpå. Inni var de egenrådige, selvopptatte, grådige. Elsket sine egne lyster mer enn de elsket Gud. Så hører vi stadig verdens røst som sier, men kjære deg, venn, vi er jo blitt så mye smartere. Vi er jo i 2023. Vi kan jo ikke tro på den gamle boka lenger. Den er jo skreven for noen tusen år siden, og så skal vi rette oss etter det nå. Vi har da utdannelse, vi har da høyskole, universitet. Den ene graden etter den andre. Men Gud er uforanderlig. Hans ord står fast. Det er vi mennesker som vingler. Det er vi som søker vårt eget. Det er vi som tror vi vet best. Men når det gjelder våre liv, så er det Gud som vet. De gamle stier ville vi ikke gå på, for vi vet bedre i dag. Vi er jo blitt så kloke og kommet så langt. Som Jeremia skrev, de fulgte sine egne planer, sitt onde og egenrådige hjerte ledet dem. Hvis jeg og du har gitt vårt liv til Jesus, så er det han som leder oss og ikke oss. Da er det han vi skal følge etter og ikke vår tanke og vårt sinn. Resultatet, de gikk bakover, ikke fremover. Hva gjør vi så for at ikke det skal skje med oss, med meg og deg? Hvordan holder vi fast på? Hvordan tar vi tak så vi ikke driver av når menneskeflommen vil et annet sted og vi står midt i, at ikke vi blir reven med? For det er lett å bli tatt av tidens bølge. Det er vanskelig å stå imot når alle sier vi må gå dit. Det krever integritet, det krever en hengivelse, det krever en kjærlighet som tåler og som tør. Spørsmålet er, ja, har vi noen mulighet, eller er strømmen for sterk? Løsningen den gangen Jeremia skrev, den gangen Paulus skrev, den gangen Moses vandret på jorda. 5. Mosebok 10, 12-13 sier følgende. Og nå, Israel, og nå, Arendal Baptistmenighet, hva er det Herren din Gud krever av deg? Bare at du frykter Herren din Gud, så du alltid går på hans veier og elsker og tjener Herren din Gud av hele ditt hjerte og hele din sjel. At du holder Herrens bud og forskrifter som jeg gir deg i dag. Da skal det gå deg vel. Så er dette Moses som skriver det under loven. Og så vet jo jeg og du at vi kan ikke holde loven, vi er ikke i stand til det. Men heldigvis, Gud hadde en løsning som kanskje ikke var den gang, men den var tenkt, og den skulle komme. De gamle så det og hilste det velkommen, og sa vi venter på den dagen, og vi lever
når de er kommet. Bare dette, at du frykter Herren din Gud. Og så er det norske språk så vanskelig og så lite nyansert, at når vi tenker frykt, så tenker vi at ja, vi frykter en som står der med våpen, vi frykter en som står der med pisken, vi frykter en som kan straffe. Det er ikke den frykten det handler om, men det handler om den gode frykten. Jeg vil ikke skuffe. Jeg vil ikke gjøre mot, fordi jeg elsker. Og det er ikke noe vi kan gjøre i vår egen kraft. Vi kan ikke engang elske så mye. Men den dagen jeg og du sa ja til Jesus, så flytta ånden inn som pant på vår arv. Og han kan ta av det som er Jesus sitt og åpenbare det for oss. For det nytter ikke å ta seg sammen. Jeg har mange ganger i mitt liv prøvd å ta meg kraftig sammen. Jeg vet ikke om du har prøvd det, det er jeg ikke sikker på, men det funker en stund. Men det glipper veldig fort, og når det har gått lenge nok, så har jeg faktisk glemt at jeg skulle ta meg sammen. Vi har jo lest og vet at både Peter, Judas, ja, de svikta alle sammen. Han står der og sier, ja, om alle andre, Jesus, svikter deg, så tro at jeg skal ikke. Og så gikk det ikke mer enn litt ut på natta. Så banna han på at han ikke kjente Jesus. Så gikk han ut. Så skjønte han at nå, Peter, nå gjorde du det du ikke skulle, det du ga løfte om. Og så gråt han bittert. Og jeg tror den gråten var den forløsende frem mot det som skulle komme. For Judas gikk bort og hengte seg, så det er ikke løsningen. Men halleluja likevel. 1. Timoteus 4 sier, eller 8 sier det, 4, 8 sier det, Guds frykt er nyttig til alt. Til den er det knyttet et løfte, både for dette livet og for det som kommer. Altså, her ligger i gudsfrykten et løfte om hjelp. Det er noen som skal komme og gi deg det du trenger, det jeg og du trenger, for at gudsfrykten skal få det oss til å gå den rette vei og ikke gå feil. I Jesaja 53, 6, vi gikk oss alle vill som sauer. Hver tok sin egen vei, men skylden som vi alle hadde, tok han på seg. Det var Gud som la alt sammen på Jesus, for at han skulle bære dem opp på korset. Og vet du hva som skjedde der? Skyldbrevet imot meg og deg, det dekket han med Jesu blod. Det lytefrie lammet blødde til hele vårt skyldbrev, så det ble uleselig. Så når Gud ser på meg og deg, så ser han Jesu blod, og så sier han, det er fullbrakt. Forsoningen er total. Kom inn til min trone. Vær mitt barn. Ta del i min herlighet. For Guds herlighet er ikke bare noe du skal ha der fremme, men du skal ha det nå midt i trengselen. Men halleluja likevel. 2. Peter 1,3. Ja, alt vi trenger for å leve i gudfryktighet har hans guddommelige makt gitt oss i gave, ved at vi kjenner ham som kalte oss ved sin egen herlighet og makt. Ser du? Det er Jesus som er løsningen
Men vi må kjenne hans ord, vi må vite hvor han går, vi må vite hvordan han taler, så ånden kan lede oss, så ikke vi føres på ville veier når GPS-en vår svikter. For det gjør den. Men når du stadig vekk, på samme måte som jeg må gjøre med min GPS, når veiene forandres og fergeleier stenges, så må jeg koble den til datamaskinen, og så må jeg oppdatere den, så jeg får inn alle de veiene som nå er stengt, sånn at de ikke kommer til fergeleier som ikke har ferge lenger. Kristus er løsningen, og Kristus er Herren. Hvem er min og din Herre? Og hvor er min og din løsning? Er det du selv? Er det frykten din som av og til er løsningen? Er det omstendighetene? Så ikke du blir stående alene? Så ikke du blir ledd av? Satan, du kan ikke tro på det der. Du kan ikke følge den boka der. Samfunnets norm. Det er vanskelig å være den som står imot hordene. Vi ser det når de ropte Hosianna, Davids sønn. Og noen dager etterpå så roper de samme menneskene korsfest. For det var vanskelig å være på utsida. Det var vanskelig å stå imot hordene. Er det pengene dine? Eller er det kanskje mangelen av penger som styrer ditt og mitt liv? I Romerbrevet 6,12 og Kolosserbrevet 3,1-5 så står det la altså ikke synden herske i den dødelige kroppen deres, så dere følger kroppens lyster. Altså, kroppen vår har noen lyster som av og til snakker til oss, som av og til forteller oss hva vi skulle hatt akkurat nå. Det er skremmende, for det er så nært. Det er ikke sånn at det er en røst langt bortenifra, fra et annet land eller fra et annet kontinent. Nei, det er inni deg, for det er kroppen din og kroppens lyster som prøver å få deg til å gå en annen vei. Kolosserbrevet 3,1-5 sier, er dere da reist opp med Kristus og søk det som er der oppe, hvor Kristus sitter ved Guds høyre hånd. La da det jordiske i dere dø. Og hva er det jordiske? Det er hor, urenhet, lidenskap, ondt begjær, grådighet, som ikke er annet enn avgudsdyrkelse. Avguder er ikke bare tre og stein. Det er også vårt begjær som kan bli en avgud. Det er vår egen rådighet, vår lyst. Alt som i vårt liv som tar plass foran Gud, og tar den plassen Gud skulle hatt, blir veldig fort din og min avgud. Jeg kan betro dere en ting. Jeg kunne ligge 5, 6, 7 timer på utsida med tannbørste og autosol og pusse sykkelen min. Og så kunne jeg skryte at jeg leste iallfall en time eller en halvtime i Bibelen hver dag. Ser du forskjellen? Hadde jeg pussa en halvtime, en time på sykkelen med autosol og tannbørste og lest 6 timer i Bibelen, så kanskje, ja. Nå er det vel de færreste av oss som er i stand til det. Men det sier noe om prioriteringene her. Jeg sier ikke at du skal lese 6 timer i Bibelen, for all del, det gjør jeg ikke. Men greier du det, så tror jeg du blir ganske salig. I nådens elv, det er der vi bør befinne oss. Der renses vi. Der styrkes vi. Der tuktes vi. Vet ikke om du liker det ordet, å tuktes. Men det handler faktisk om at vi har en far i himmelen som vil gi oss muligheten til å få det beste livet vi noen gang kan få.
Og da trenger vi tukt. Både jeg og du. Enten vi liker det eller ikke. Og så er det det fantastiske. At der trøstes vi. For Gud er både streng og mild. Det er ikke sånn at når vi synger om milde Jesus, at han bare er mild. Han kalte fariseerne og de skriftlærde for ormyngel, hvitkalka graver og diverse, sparte ikke på kruttet når det var mennesker som sto han imot. Romerbrevet 11:22 og Hebreabrevet kapittel 9, 14, vers 14. Så ser du at Gud er både god og streng. Streng mot dem som er falt, men god mot deg dersom du holder fast på hans godhet. Ellers blir også du hogget av. Skremmende. Samtidig en advarsel om hvor vi bør være. Hvor mye mer skal ikke da vi, da Kristi blod, rense samvittigheten vår fra døde gjerninger? Hør på det. Hvor mye mer skal ikke da Kristi blod rense samvittigheten vår fra døde gjerninger, så vi kan tjene den levende Gud, for Kristus har i kraft av en evig ånd båret seg selv frem som et feilfritt offer for Gud. Så jeg og du behøver altså aldri med store, tykke streker under aldri være redd for å gå Gud i møte etter å ha møtt et fergeleie som er stengt fordi vi har kjørt feil vei. Når GPS-en vår har ledet oss feil, og vi oppdager det, så la oss løpe til Jesus og be om tilgivelse umiddelbart. For hans kraft og hans nådes blod har dekket over vår synd. Han vet at vi er det svake ledd. Han vil ikke la deg stå igjen der og ikke bli renset på nytt. Ikke få ny kraft og ikke få nytt mot. Kolosserbrevet 1:11 og Johannes 3:30 sier: kraften fra hans herlighet skal gi dere styrke, så dere alltid er utholdende og tålmodige. Og se disse to kraftfulle ordene. Med glede. Igjen vil jeg si, gled dere alltid. Han skal vokse, og jeg skal avta. Og da er det bare igjen å si, amen. Himmelske Far, takk for det at du er den ultimate far. Du er det beste vi kan søke. Du gav din enbårne sønn for at vi skulle ha frelse i hans navn. Og ikke nok med det, Herre, så sendte du også din ånd for at vi ikke skulle være alene, streve med ting, men vi skulle få hjelp i alt vi står i alt vi velger, i alt vi møter. Herre, gi oss å høre din ånds stemme når du taler til oss. Vis oss hvordan vi som mennesker og som troens folk skal ta til oss av ditt ord for at du skal vokse og vi skal avta. Amen.